Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det er ånd, det Odd Fan TV. Inne på Skagerrak Arena etter 3-1 mot Jerv, Adlinus. En del bra før pause her, og så det litt sånn mange bytter og litt sånn som skjer etter pause som gjør at det kollapser litt. Men hva syns du om det du fikk se her? Nei, jeg strålende fornøyd med første omgangen. Og det viser det at selv om Jerv nyopprykka, så det jo et eliteserielag, og da skal du være på nivå med eliteserielag når du først rykker opp dit. Så det at vi gjør oss såpass bra første gang som vi gjør, det er jeg strålende fornøyd med. Og så andre omgangen blir litt dårligere, men det jo masse bytter og sånn som er årsaken til det. Mm. To fine mål av Tobias. Gledelig. Også interessant og morsomt at Philip Jørgensen er på skåringslista. For det er jo noe vi ikke er vant til å se. Tydelig at han er litt lengre framme i banen i en del faser av spillet under Paco kontra det han var under Nordnes. Likte du det du fikk se av Odd offensivt? Ja, det jeg har savnet fra Odd under både Nordnes og Fagmo, det er liksom det offensive. De spurter ofte opp offensivt på kontringen for eksempel, og så spiller de seg bare hjemover igjen. Så jeg savnet liksom det offensive spillet, men nå under Paco så ser det ut som at de kan få det til. Så er de litt igjen med tanke på det at ifølge det en sa på tribunen, så hadde Paco sagt at de skal ha 7 spillere inne i boksen på pressekonferansen. Det kunne ikke jeg huske da, men så hvis han mener det, så har de litt igjen, men jeg liker det jeg ser. Og så burde de ha flere også enn bare en inne i boksen også. Uansett morsomt å se at Odd ser ut som et det er draktene og spillerne som er like, men det er veldig mye nytt å forholde seg til, både for oss som ser på og også for spillerne. Ja, det er det. Men jeg liker det jeg ser. Og spillerne synes som har kommet godt inn i det spillestilen på ganske kort tid. Det eneste som er at det kanskje blir litt for offensivt, med tanke på det at du ser Jerv kunne fort ha fått flere muligheter hvis de hadde utnyttet det når de først fikk ballen og Odd var så offensive. De holdt jo på med det en gang også, hvor Furtado hadde ikke Odd klart å stoppe, så hadde han vært alene mot keeper, og han begynte på midtbanen liksom, så det er veldig offensivt, men samtidig så er det gøy når de først får til det. Supert, Lillehus. Vi snakket sikkert neste søndag mot Sarpsborg. Får håpe det.